President, ja, som saksordfører så vil jeg takke for debatten. Her er det kommet tydelige ideologiske skille mellom posisjon og opposisjon, og saken er godt belyst. Jeg er president glad for at det er en samlet komité som til slutt stiller seg bak forslaget, flertallsforslaget fra komiteen, at vi får utrede en belønningsordning for å kunne ta igjen noe etterslepet på fylkesvegene. Men vi understreker igjen at ansvaret for fylkesvegene, det er det fortsatt fylkespolitikere som har. Takk.